vil du gjøre med Fagerstrand på bygget ditt? Jeg vil ta vare på det, rett og slett, for det er en stor kulturhistorisk verdi. Det er jo det første bygget som ble satt opp der, blant de som står der nå. Så det er rett og slett å ta vare på det. Kanskje lage varme senger for å få det til å lønne seg å ta vare på det, da, sånn det står, og formidle kulturhistorien. Hvordan følte du ble tatt imot her i dag? Det blir jo ikke tatt imot sånn supergøtt at det skal skje noe der. Jeg tror nok håpet er at det bare skal forfalle, at det skal dette ned. Men nå er vi i ferd med å ta vare på taket, og ta vare på det. Rett og slett. Så håper jeg at de ser det, at kommunen ser at det er et gammelt fint bygg, med en verdi.